grunnen til at vi er her sammen, det er at dette er en utrolig krevende økt å gjennomføre alene. Nå skal vi gjennomføre sammen. La dere pushes av de andre som er her. La meg pushe dere. La meg irritere dere litt. Så blir det en helt vanvittig bra økt. Jeg gruer meg jo alltid til treningen med Martin, for jeg vet at det blir et pass. Men igjen så har jeg jo alltid godt av det, så får bare prøve å følge med så godt jeg kan i svingene. Vi kjører vippa. Første øvelse er burpees. Alle vet hvordan det ser ut. 3, 2, 1, kjør! Kom igjen! Finn en rolig og fin fart på det. Bra åpning. Burpeesen er en av de verste øvelsene. Vi skal bare bevege oss ned på bakken, opp i lufta. Flott, fin start. Det har gått 20 sekunder. Legg de pent oppå her. Balanserer de der. 2, 1, kjør! Dype knebøy. Bra. Skal holde på i 50 sekunder. Rumpa helt ned. Holde det i gang. Etter å ha vært i en treningsrunde med Martin, så sitter jeg alltid der og er litt stolt over at jeg har fått ut et eller annet. Herlig! Bra jobba! Men der og da, så er det et jævla tortur, ass! Her skal vi bare ha masse repetisjoner, masse skvising av muskulatur. Herlig! Kom igjen! Vi er rustet nå for å kunne tåle en røff økt sammen, kollektivt, da. Som jeg sier, dere er middels godt trente mennesker nå! Jeg har lagt lista ganske høyt, så jeg forventer at noen står igjennom. Men jeg forventer også at det er noen som kommer til å falle av underveis. Det blir spennende å se, men jeg håper at jeg blir overrasket. 3, 2, 1, kjør! Pene repetisjoner, alle mann. Man står litt breire med beina, Jørn, ellers er det veldig bra. Bra, folkens! Vi er nå halvveis i disse 16 ukene. Masse har skjedd. De har gått fra å være helt udugelige på et treningssenter til å beherske tøffe treningsøkter. Kom igjen nå! Bra! Vi er på 42 sekunder, 43 sekunder. Kom igjen, 5 sekunder igjen. 3, 2, 1. Ferdig! Pause! Håvard, hvor mange fikk du? 20. Kristi? 14. Agnete? 11. Bjørn? 4. Meget bra! You can do it. Ja. Du vet, når man har sånn som vi som har litt sånn på midten, så blir det tyngre. Alt bøyer seg et helvete. Det er sånn trekspill som skal bare... Må jo si jeg blir kjempeimponert over Jørn som er liksom gammel. Hvis det er lov å si. Jeg har sagt mye nå. Ja, det er bra. Jeg lurte fælt på underveis hvor jeg klarte å hente krefter, for at jeg er egentlig ikke så god for meg at jeg skulle klare hverken første runden eller andre runden. 3, 2, 1, kjør på! Nydelig fart, Trine. Nydelig fart! Kom igjen nå, Sandeep. Grave nå. 15 sekunder igjen. Ligger godt an her, Trine. Bjørn, her er du med i kampen. Her er du med i kampen. Grave nå. Herlig! Ja, kom igjen da! 10! Kristi? 11. 11 repetisjoner på Kristi. 40! 40 på Trine. 33. 33 på Agnete. 30. Jævlig bra, Jørn! 30. 30. Trine! Herlig, Trine! Jeg blir stolt over seg. Litt rørt også at vi har jobbet så hardt. For det er det vi har gjort. Det er jo bare hardt arbeid som har gjort at vi klarer det. Kjør burpees! Bruke beina for å komme opp! Bra, Jørn! Jørn står før økta begynner og er dritnervøs. Jeg ser jo det på hele kroppsspråket hans. Jeg har blitt såpass kjent med Jørn etter hvert at jeg ser når han er ukomfortabel. Han skjønte at dette blir hardt. Bra, kjør opp! 10 sekunder igjen! Så gjør Jørn da en sånn... Han bestemmer seg for at nå kjører jeg. Jeg skal være med de andre. Jeg driter litt i hvordan det kjennes og sånn. Det er helt rått, folkens! Og så kjører han jo gjennom dette treningsprogrammet totalt uten forutsetninger for å beherske det, egentlig. To, ja! Men skjønner han jo selv også.
Men han graver seg gjennom, gjennomfører, og tror jeg nærmest er sjokkert over at han kommer seg gjennom, ikke sant? Og jeg er sjokkert, fordi det hadde jeg ikke regnet med. Ja, bra, Jørn. Herlig. Vi har 15 sekunder igjen. Kom igjen nå. Hold de siste 15 sekundene, så er vi ferdig. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10. Jeg orker ikke mer. Alle har jobbet knallhardt, og den økta der hadde jeg ikke klart for 8 uker siden. Hva synes jeg er dødsbra? Hæ? Fy faen, ass. Det er bra jobba, ass. Veldig bra jobba. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!